Henning Valo ikke den eneste skandalen de siste månedene. Det jo også vår gode venn Audun Lysbakken, nå nyvalgt leder I SV. Den kjekke unge mannen fra Bergen som skulle kvitte seg med børsen og var marxist på et synspunkt og tidspunkt, mener jeg, og slipset ble klippet, og liksom den gode, gode radisen. Gode gamle mann som snakket på vegne av arbeiderklassen uten å ta til arbeidsdag hele sitt liv. Yes, sånn arbeidsklassemennesker elsker vi. Motsett til sånn som meg som har snart fagbrev. Men likevel, nå måtte den gå av. Og det en ting jeg fascinerer meg med den hele skandalen her. I flere uker skyker det her på at de 150 000 til jenteforsvaret lignet hans. Når han gikk av, i det han gikk av, så kom fascinasjonen til meg at nei, det var ikke på grunn av det, det var en annen sak på par, noen flere millioner til en kameratklubb. Ok. Jeg vet at det svindlet, men det var egentlig det grunnen dere ikke visste som gjorde at jeg gikk av, men den grunnen dere har fucked opp I flere uker jeg viser, var ingenting. Jeg var liksom fascinerende av det, jeg har lyst til å ha litt mening om det. Nå ikke meningen på en måte, å være litt lite analytisk, men jeg bare digger Audun Lysbakken. Han for meg, uansett hva som kommer ut av munnen, så spiller det en rolle. Han sier det på en sånn sint og bestemt måte, som gjør at jeg tenker, wow, jeg kunne virkelig, virkelig ønske at han var sjefen min. Jeg kunne virkelig, virkelig ønske at han kunne representere meg. Så jeg tenker som så at han på en måte venstresiden sin variant av sintesi. Han sinte Audun, og sinte Audun har gitt bort litt ekstra penger. Hva problemet med det? Det helt greit. Sinte Audun sjefen I liksom departementet. Kommer på jobb. Og rus. Etter det vi liker venstre. Men det som mest fascinerende jo at venstresiden som, som har så vært sjef som var midt I opptatt av korrupsjon, og så sitter korrupsjon likestegnet høyresiden, og så mener at det kun høyresiden som driver med korrupsjon, og de har makt med statsråder og sånne ting. Men nå når han tatt for dette her da, så det plutselig sånn at nei, men mål forherling av middelet og ja, det ikke viktig at jenter skal lære seg selvforsvar da, holdalala. Det var vittig pisspreik for disse her så liksom har vært så til de grader ut etter å ta alle statsråder som på høyresiden før. Det ganske patetisk å se på. Vi husker en liten sak med en viss Victor Nordman og et piano til 25 000 kroner, og det var jo ikke noe han prøvde å gjøre hemmelig engang. Han kjøpte piano til 25 000 kroner, for han mente han hadde lov til det på Stortinget på regningen. Og det ble en skandale som gjorde nesten at han måtte gå av. Så liksom, jeg finner hykleriet her. Altså, formålet godt nok, så det greit nok. Jeg synes det veldig viktig. Jeg vil gjerne høre Victor Normans piano. Jeg synes det var veldig viktig. Ja, nei, jeg synes jo det litt trist da, at min store helt, pappapermens, den ironiske pappapermannen, som brukte mesteparten av tiden sin på å skrive bok. Altså, det spiller ingen rolle hvor man snur og vinner på det. Det å være Audun Lysbakken også en merkevare. Han har bygget seg en merkevare, nå har den fått seg lite rille. Men, når det sagt, så tror jeg at han kommer sterke tilbake. Altså, som sagt tidligere, det spiller egentlig ikke noen rolle hva han har gjort. Altså, Audun Lysbakken kunne ha stått med en flammekaster på Stortinget her. Fortsatt synes han har vært en fet fyr, ikke sant? Så greia bare at litt korrupsjon, ikke veldig, veldig, veldig farlig. Man ser litt korrupsjon. Person som har blitt narko skandale versus ikke skandale bare sånn, ok hva gjør det at man skriker opp en narko med et par millioner kroner, da det plutselig helt greit jeg er veldig pragmatisk jeg tror Audun Lysbakken helt uskyldig I saken han var sjef for departementet men du vet hvordan kulturen vet ikke også, la meg ta poenget kjære Trond Vatten jeg må jo få ta poenget ja, men jeg en provokatør, jeg tok sett gang Mikael provokatør? Eller kreativ radiovert Mikael, nå har du mulighet til å komme til poenget Det jo slik at under enhver statsråd så det en haug med byråkrater Jeg tror det så enkelt det At I disse departementene så det så mange udugelige folk Altså hvis du ser på den politikken som faktisk blir praktisert I Norge Så må det være veldig mange der som ikke veldig flink Og jeg tror det som har skjedd, at Audun har kommet inn I departementet, vært for opptatt, han trodde han kom inn og skulle gjøre en jobb for landet og drive politikk. Og så det han egentlig skulle ha gjort, å være til å passe på denne udugelige gjengen, med sånne politisk korrekte, sånne evige pamper, som bare har blitt dyttet
løfta opp og opp og opp, og til slutt med den perfekte CV'en sin, som er så tung av verv at den må bæres som et spesialpostbud, med sånn masse sånn anabole steroider fra posten. Det er ikke noe sykkelbud der i gården, vet du. Han har kommet med sånn egen transport der, ikke sant? For... Men la meg komme litt, ikke? Hva var det snakket om faktisk? De gikk imot faglige råd som de fikk. Så de faglige rådene som ble gitt til SV, til Lysbakken og hans rådgivere, de politiske rådgiverne hans, de var at man ikke skulle gå inn for den tildelingen. Så her var jo ikke faktisk det udugelige departementet, men har faktisk gjort jobben sin for en gang selv. Her er det udugelige politiske rådgiverne til Lysbakken som ikke har gjort jobben sin. Det er det som er saken her. Hadde Lysbakken kunne fått disse rådene fra fagetaten, så det hadde jeg kunnet forsvart den. Men her har han faktisk fått råd, og de har valgt å gå imot rådene på absolutt alle ting, mot utlysning og mot absolutt alt. Og da mener jeg situasjonen stiller seg helt annerledes enn den egentlig ville gjort. Ja, nei, og her er det jo, altså, i realiteten så er jo det statssekretær så sannsynligvis så mye skyld her da, som er tidligere SU-leder og som har sine beste venner som har søkt om penger til dette her selvforsvarskurset, og så har hun nå i, altså sånne søkter så at det her driver jo egentlig ikke politikere og behandler i et departement, sant? Det er jo MS-verket for retningslinjer, de skal gjøre sånn og sånn og sånn. Og så har hun da aktivt gått inn fordi at hun har fått høre fra sine venner i SU at de har satt inn en søknad. Så har hun gått inn, trukket den søknaden ut av bunken og gitt de en særbehandling. Ja, altså alle som kan litt forvaltningslov vet jo at det er et lovbrudd. Sånn at det er ikke noen tvil om at dette er et lovbrudd, og at det er teoretisk sett, hvis loven hadde vært lik for politikere som det er for vanlige folk eller for næringslivet, så skulle jo egentlig denne statssekretæren eller Audun Lysbakken vært fengslet for hvitsnippskriminalitet, sant? Ja. Altså det her er korrupsjon, altså, altså på et eller annet tidspunkt så skal noen der erklære seg inhabil, sant? Så enkelt er det. Sånn så jussen i det her er enkelt. Mm. Men altså det vi må se på det underliggende problemet, ikke sant? Så er det sånn at vi skal ha at statsråden sin jobb skal være å passe på denne tunge arven av CV-ryttere? Eller burde ikke det være sånn at en statsråd skulle komme der? Greit, den kommer til dekket bord, men hvis han har lyst til å dekke på bordet på nytt og få litt penere tallerkener og kanskje en fersk hovedrett, så skal han få lov til å gjøre det. Jo, men jeg skal ta den her etterpå, etter denne her.